begynner først med å vise litt om en bok som på hele 350 sider, som alle disse kriteriene henter ifra. Det gjelder altså målsetting, dimensjonstoleranse, passninger. Gjenger, altså det er alt som har med tegning å gjøre, alle de detaljene som er der etter ISO-standard, altså internasjonal standard. Så da må en ta omsyn til. Da var det vist feil, da skal vi se. Da skal vi ta risset rett plassert og rett tegnet. Hvis vi nå ser på denne her, så har vi et riss der, så har vi et der og et der. I dette tilfellet så er dette risset her hovedrisset, altså sett fremant ifra. Og vi velter det og ser det ifra venstre, og så velter vi og ser det overant ifra. Og det er jo den som bestemmer det, er jo projektionsmetoden